Tusen takk for en varmende applaus til en julekonsert i koronaens tid. Jeg får ønske dere hjertelig velkommen på vegne av Skudvik Gamlekor. I de senere årene så har vi brukt å farte rundt i små kirkene rundt om i kommunen og holdt konserter. Og det har vært omtrent like mye folk på hver konsert som det er nå, men det har jo vært fullt. Så det er jo litt underlig å sitte så luftig som vi gjør, men alle vet jo grunnen. Og alle vet jo at når konserten til slutt er over, så får man forlate lokalet i orden av Tromsom bakerste rad må ut først, og så neste. En annen praktisk informasjon jeg tenkte å si med det samme, det er at de som har mobiltelefonen med seg, slå den på når dere går. Eller hold den på lydløst. Så skal jeg også fortelle at det er nødutgang i tilfelle noe galler skjer, der dere kommer inn og her av. Så har jeg lyst til å introdusere vår nye dirigent. Vi er veldig, veldig glad for at Elisabeth Schoen-Engen er kommet til Hamarøy, og at hun har sagt seg villig til å lede koret vårt. Og vi fikk alle litt grann følelser av prestasjonsangst når vi hørte at hun har sunget det norske dirigentkoret. For det er jo et kor på virkelig godt nivå, og vi håper at vi kan leve opp til bitte litt av det hun prøver å lære oss. Og før konserten starter, så vil hun lese et stykke av en gammel legende som heter Julerose. Fordi at den knytter seg så sterkt til den første sangen vi etterpå skal si. Vær god, Erik. Første sangen vi skal synge, det er «Det hev ei rosa sprunge». Det er altså en gammel folkmelodi. Den er helt tilbake fra slutten av 1500-tallet. Den hadde først tysk opprinnelse. Da het den «Es ist ein Rose, ein Sprunge». Den vakre norske gjenviklingen ble gjort omkring 1920, altså om 300 år siden. Og fordi denne sangen opprinnelig er tysk, så vil Ina Markovic, leden av koret, synger det verset solo på sitt tyske morsmål. Så må jeg nevne også
de musikerne vi har med oss i dag. På piano på Årøyken så har vi Jan Thomas Barmere. Yvonne Thomasen kommer til å delta i noen av noen land på fiolin, og Cecilie Hamnes spiller tverrfløyte. Så vi har godt akkompagnement i dag. Så man kan godt si at det her er juleevangeliet på nordnorsk. Nå har vi altså Thomas plassert i flygene igjen, og så er vi på Josef. Josef Thomas, får vi si da.
muligheter, så ferder du over grensen i øst til Värmland. Derfra kommer sangen Staffan Stalledreng, som faktisk sies å være en nordisk versjon av beretningen om martyren Sankt Stefan, eller Stefan. I følge legenden så var Stefan en stallgutt hos kong Herodes, og han var vist nok den aller første som oppdaget stjerner som lyste. I Sverige er Staffan Stalledreng først og fremst kjent i denne julesangen, men den er da også en veldig viktig del av deres Lucia-feiring. Staffan Stalledreng. Den handler jo om en vakker snøfyrte, hvite jula vi drømmer om. Men så er det også like sentralt, bønnen om julefred og lys både for gamle og unge. Så jul, jul, strålende jul. You, you, so are you.
Därför i den kommer vikten. Och det är synd det här med morgonsk text. Av kristen ansås. Men på kring så är det en engelsk dikt som heter In the Bleak Midwinter. Den blev skriven av Kristina Rossetti sist på 1800-talet. Och jag känner att centralt i den här texten så är morans kärlek till det nyfödda sårbara barnet som också är en konge i vintermörket i stan. Vi kan gi, så det betyr at vi er generøse.
som han kommer gjerne før. Litt med noen knusser. Rik og barnløs, satt Marte Svennerud, landhandersken på Svennerud gård, og holdt bygda Spøla i sin hånd. Kunne folk betale, inndrev Marte Svennerud uvelhjertig, like til siste øre. Kunne de ikke betale, slå hun en strek over hele regnskapet. Ikke noe knusser, sa Marte Svennerud. Så hendte det like under jul at lærer Hansen døde, og enken satt igjen med 7 uforsørgede i rene armen. Presten sendte lister rundt for å få penger til begravelsen og til å betale husleien. Lista kom selvsagt først til Marte Svennerud. Den oppmerksomheten skyldte bygda henne. Men videre kom den aldri. Den gikk tilbake til presten med påskriften. Jeg betaler ikke noe knusser, Marte Svennerud. Hvor mye Marte holdt på ikke å være knuslete, sparte hun alltid på en i Svennerud. Til det kunne bare en i bygda ha skrevet. Og det er Marte Svennerud, sa presten. Han satte et komma etter betalt. Så låt Marte Svennerud spenne for. Han brakte sin mektige person på baksetet, og fulgte hele skuffa med små og store poser fra butikken, og så kjørte hun på kondolansevisitt til lærer Hansens enke. Hvis noen etter den visitten hadde spurt lærer Hansens barn om hvordan jomfru Maria så ut, ville de alle sammen ha forsikret at hun hadde 3 haker og små lyseblåe øyne, sånn som Marte sender ut. Men lille julaftensmorgen gled lærer Hansens enke i kjellertrappa. Falt ned og slo seg som hun døde fra barneflokken sin noen timer etter. Presten hentet alle 7 til prestegården og kalte hy og hast sammen et møte av de beste menn i bygda. Til dem regnet man først og fremst Marte Svennerud. For å høre om noen var bedt til å ta seg av ett av lærer Hansens. Møtet hadde ikke vært lenge før alle 7 var ankommet. Bygda hadde et stort hjertelag. Imens satt barna i prestegårdskjøkkenet og spilte gnav. Det er best de får noe annet å tenke på. Krypet og gnav er et beskyldig spill, sa prestens husholderske. De hadde spist opp alle rosinene de hadde fått å spille om. De satt og ryttet i stemmene inne i prestens kontor. De største skjønte godt at det dreier seg om. Plutselig sa han Nils, en liten lysbygge med gløgge øyne og minst mulig nese. Vi spiller om hvem som kommer til Marte Svennerud. Hun tar nok en av oss. Spillet begynte. De var så spent som om det gjaldt livet. Å komme til Marte Svennerud var nesten som å komme like dyktig for en dis. Mikkel, den eldste, vant. Den yngste begynte om. Men også vil til Marte Svennerud. Men gråten stanset brått. De gikk i døra til kontoret. Marte Svennerud kom ut. Det var selvsagt at hun skulle velge først. Hun satte seg ned og låt de små lyse øynene vandre rundt på alle sammen. En gang til, rundt på alle sammen. Hun stanset litt Nils. Navnet ditt, spurte hun. Nils Eskil Hansen! Ildrød av forventning. Hvor gammel? Hvor gammel? Jeg følger 10 den 18. januar, om det sjatt. Vil du følge med til Svennerud og komme på butikken? Ja, takk! Brast ut av Nils. Han strålte, men så kom han til å se bort på Mikkel som satt og spelte. Takk, men, sa Nils. Nå har du kanskje ikke lyst, Marte Svennerud hørte støtt. Jo, men vi skottet på en ny bord på Mikkel. Nå, hva er det med deg? Spurte Marte Svennerud i kast. Jeg vil nok gjerne, men det var Mikkel som vant det, sa Nils fort. Forslag, spurte Marte Svennerud uforstående. Ja, vi spilte om hvem som skulle komme til Svennerud, og Mikkel vant. Marte Svennerud dro på svindlet. Så du spilte meg bort, du, Nils?
Ja, jeg gjorde nok det. Nils visket og så skamfullt ned. Hvem vant du da? Ingen. Nils var mer og mer ulykkelig. Stakkars, sa han til Svennerud. Hvem vant du da? Du vente seg til en 8-åring med to lys og fletter. Hun ble blodrød, bredt seg hit og dit og fikk møysommelig fremmat. Hun heller ikke hadde vunnet noe. Var det bare han Mikke som vant da? Spurte Marte Svennerud. Ja, for vi spilte ikke om andre enn det, husket Nils. Så hvorfor spilte de og ikke om andre? Marte Svennerud lyst og øynene tittet med skjære ut av det runde lysgrøde ansiktet. For de ville helt spørre oss deg alle sammen. Jaså, svarte Marte Svennerud, og så betenkt ut av vinduet. Jaså, sa hun en gang til. Hun knep munnen sammen, reiste seg brått og gikk uten å si mer. Barna så på hverandre. De ble sittende ganske tause, i angst for at hun skulle bære ditt sinn, og ikke ville ha noen av dem. Men Marte Svennerud gikk inn på kontoret og satte seg ved siden av presten. Jeg tar alle sju, ikke noe knusse, sa hun myndig og klasket sin store hånd i bordet. Da Matte Svennerud en stund etter kjørte ut av prestegården, med sluff av stuvene full av unger og bygdras gode menn satt i sine store sleder og venter. For etter gammel skikk hun la Matte Svennerud kjøre først, trådte presten på trappa. Nå et hurra for Matte Svennerud, ropte han og svingte i begeistret kalotten. Og da det hurraet var slutt, synkte han den en gang til. En gang til, ikke noe knussel, smilte presten. Og hurra ble det råd så lenge den brede ryggen til Matte Svennerud var synlig fra prestegårdstrappen. Takk, Ida. Det var en god historie å følge. Her i Norge så er vi vant til å synge glade jul. Mens stort sett hele resten av verden kjenner den sangen som Stille Natt. Og den tyske originaltitelen var også Stille Nacht, Heilige Nacht. Denne sangen, den er nesten 200 år gammel. Eller godt og vel 200 år faktisk. Den ble første gang fremført i kirka i Oberndorf i Østerrike, julaften 1880. Da var det en nyhjelpte prest der, som hadde funnet ut at han ville lage en ny sang for å glede menigheten. Og han hadde fått en kamerat fra Narvika til å akkompagnere på gitar. Og som det heter, presten i historien. Folk i hele verden har tatt den sangen til sine hjerter. Og i 2011 kom Glade Jul faktisk på UNESCO sin liste over verdens kulturarv. Så nå skal vi gi oss en versjon med svensk tekst, fordi det er et sånt veldig fin musikalsk arrangement som følger med. Stille Natt.
Cecilie for ekstra bidraget her. Vi går videre i det svenske språket. Nå kommer Betlehems klara. Det er egentlig dikt, faktisk fra 1890, som skrevet av Viktor Rydberg, og senere tonsatt av Elise Tekning. Og det ble fort en veldig populær julesang, får vi si. Jeg leste en liten, artig sak om den sangen, for det, Elise Tegner, hun forteller at hun første gang skulle fremføre sangen for han som hadde diktet, som var en stor og respektert mann i svensk kulturskap, hun rimelig nervøs. For det, hun hadde tid at jeg var forandret litt på teksten så det skulle passe til melodien som hun hadde komponert. Når hun etter fremføringen spurte den berømte Rydberg om han tok de her forandringene inn opp, så sa han: «Kjære fru Tegner, bare forandre så mye du vil. Jeg skjønner nå det at det er først når et dikt blir sunget, at det faktisk blir folkets egen.» Det synes jeg var fint. Betlehems klara. Jesu fødsel.
Det er to planeter som står plutselig på linje med hverandre og fremstår som juvestjerner over alle. Det er ikke rart at man synger om strålende, strålende skjermen. Men den neste sangen, da er vi kommet tilbake til Norge. Og den heter «Kjem du med håpet, julenatt». Det er den nyeste norske julesangen. Den ble arrangert i 92 for Nidarosdomens guttekor av Henning Sommer. Vi er her så heldige av Linn Gitte Jakobsen som solist på første verset. Og spør prøv å si de her musikerne. På fiolin så har vi Yvonne Thomasen. På fløyte så spiller Cecilie Hammes. Og ved piano så sier han Josef Dahl. Kjem du med håpet, en sang som handler om dette håpet, og om den gleda som gjør at gråtonen ikke skal farge ditt sinn. Og akkurat noe som trenger med denne gleda. Den skiljer hvordan
klokkene klinger til jul, akkurat som, og klokkene høres ut sånn som folk som synger og bringer glede. Og det sies at teksten kan være inspirert av det gamle slaviske sangen om at alle klokker i hele verden begynte å klinge av seg selv den dagen Jesus var født. Carol of Bells. Samme flest er teksten blitt tilpasset, språket blitt modernisert, og de fleste salmebøker trykker bare et utvalg av de opprinnelige 11 versene. Vi nøyer oss med 4, men da har vi tatt ned også Rulesamisk tekst, fordi at salmen ble oversatt til Rulesamisk i 1989 av Paul Agnar Ludvig Gerhard. Den kom inn i den rulesamiske salmeboken i 2005. Vi synger noen strofer på norsk, og noen på rulesamisk, og så har vi med oss Yvonne Thomassen på fiolin. Thank you.
Det er så hyggelig publikum, så skulle vi ha spist opp for seg, så syng og syng. Det er litt kalt. Men vi er nå kommet til konsertens siste nummer. Det er helt i tråd med tradisjon. Korona er ikke korona. Veien er god. Den er faktisk skrevet i 1850 til en gammel folkemelodi fra Schleswig. Sangen synges jo ofte i begravelser. Den ble fremført også i komponistens egen begravelse. Og han sier ikke bare pilgrims sang, mens Deilig er jorden har jo hele tiden vært først i linja. Og det sies at når han skrev denne teksten, så var det fordi han var så dypt rystet over den brutale krigen mellom Danmark og Prøysen. Han skrev teksten som en sang for urolige tider. Hva er det? Men jeg tror mange har hørt også at han har skrevet en stor trøst inn i denne vakre sangen.
aller først så vil jeg takke til han Torbjørn Berg, som sørget for at stemmen kunne nå ut til dere alle gjennom fine lyd av meg. Hjertelig takk for det. At når dere går ut, altså så går bakerste rad ut først, så neste og så neste, til slutt de som sitter for dere, sånn at det ikke blir trengsel i forbindelse med å gå ut. Og så må jeg få lov å si det som bruker å si etter disse her konsertene. Dere slår gratis inn, men det er ikke sikkert at vi slipper ikke gratis ut. Men fordi at vi ikke har penger som vi holder på med nå i år, så står det et VIPS-nummer til vår evig trofaste kasserer Wenche Bonn. Det står på de her adresselappene som ligger midt i benken. Veldig hyggelig hvis dere synes dette var verdt å høre på, om dere VIPS-er noen kroner til skuttiplanen. Og så skal vi få lov til å overrekke noen julegaver. For det er jo premiere i dag, og det vil jo være noen sånne små premieregaver til sentralaktører. Ida tar seg av det. Gracias.